Det var akkurat ikke det. Han traff nesten aldri. Det er så rart sånn. Det har vært litt rart. Da er det svinghjul, Tine. Da er det svinghjul, og da har vi jo da gjort klart litt her. Det ser litt rart ut det her, men da har vi gjort klart litt her. Vi har fått forrige over alle gjenga med gjengtapp og rensa opp og sånn. Ja. Så det er klart, svinghjul er rensa og i orden. Og da, når jeg tok dere ifra den, så laget jeg da et merke i vevtappen her, eller i engen her, og et merke på svinghjulet. Og de skal da... Da står jeg midt i veien, så det ikke skjer noe til det som skjer. Men det får bare stå sin prøve. Ja, der har vi det. Da hekter vi inn først, så vi... Kjem dit. Ja. Får faktisk lov til å være her. Det er jo da sånn at han er veldig flink til å holde pusten. Ja. Men det her er et sånt øyeblikk der vi gjerne, ja, holder pusten. Det er fint å holde litt pustet. Ja. Gjerne i kor. Ja. Må sikkert ha en skru til, eller? Jeg vil tro det, men det var sånn. Kan jeg starte med en? Ja! Tror jeg. Rett med. Ja, det er viktig. Mm. Vekta til svinghjulet gjør jo det at det er litt sånn tungt å få inn den skruen. Litt ekkelt å finne akkurat senter. Ja. Men det er bare å få de to stykker, og så... For den drar det så tungt etterpå. Ja, du må bare få det dit. Ja. Det er noe gjengel opplegg vi holder på med her da. Men nå ble det sånn. Som dere så før her nå, så dere hvor rett og fint det var her da. Vi, som jeg hadde sagt tidligere her, at vi skal male det. Det er dyrt. Jeg ville gjerne at det skulle være så bra som mulig der også. Sånn, da ligger det i en nått, og så er det en gang med å bare styre. Sånn! Det er noe der. Da har vi en jukselapp her da, så da svinghjulsporten skal være 45 fotpund, altså 60 newton. Og så bruker vi blå Loctite. Det gjør vi. Skal du være pådrager? Ja, hvis du vil, det går det. Skal du være påsmører du da? Ja, smørmannen. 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 Hans navn er... Kavitet. Nei. Jeg tok med meg, jeg satte frem med den, og så tok jeg med meg toppa. Ja, nei, men da... Nei, nå var det... Vi er framfor kamera, vi. Så du tror det var livestream, vet du. Ja, vi må bare passe på at vi ikke får utrett av noe kanskje her. Ja, nei, det er det. Skal vi til dere? Ja, det er greit, ja. Jeg har på litt godt med blå lukta etter, så er det utrolig hvor godt det blir sett av. Og der er det jo sånn at vi setter opp dem litt i rand først, og så venter jeg nå til han har fått inn en på tvers over der. Så tar jeg altså setter opp dem litt i rand først. For momentet trekker vi jo da helt til slutt når alle er inn. Så vi smetter inn alle sammen sånn som dere her. Nå har jeg to stykker innom, så da kan du skru til to løsene. Ja, det er hemmelig. Hemmelig. Det er greit å tenke så langt også. Det er ikke hver dag, du. Det er faen ikke hver dag, men det skal være her. Sånn. Og det er den der som har løs nå. Det er nederst inn, ja. Ja. Det er kanskje litt løs alle åpne. Ja. Det er ikke alle vi vil ha ut igjen. Nei, noen som er blå inni. Ja, noen vil ikke fortsette å være blå inni. Det er bare greit å skru dem alle bare opp med fingrene først, og så får man bare strammet opp i mønster etterpå. Veldig greit. Trekk dem litt avtatt også. Vi er ferdig med det griseriet. Og... Du er helt med Loctite og noe skryt og at vi har en sånn nymalet motor og sånn. Jeg har vært for at Loctite har tatt livet og lakk på samme måte som bremseveske. Jeg var litt sånn, ja, litt liten og sånn, og ikke vet helt hva Loctite var og sånn. Da trodde jeg først at det var noe lakk som jeg fant når jeg var liten. Det var det ikke.
Jeg smurte inn det i dashbordet på hanomagen til en onkel da. Var han kry da? Altså, det var, den hadde jo stått i hagen der. Den hanomagen der. Ganske lenge. Og det var jo ikke akkurat noe tap sånn sett. Men sjette tid har gjort det der. Så han sikkert ble glad for det. Ja, gjorde leser der? Nei, han har kommet til å like det, tror jeg. Men det skjer en annen ting at du skal være så på snill at du skal få lov til å dra nedover. Ja, sånn ja. Motor. Ja, det har vært utgrett, ja. Det var egentlig et halvår hvor lang tid jeg kunne komme og lav. Nå har de to han attått. Det er jo litt bare at dere skal se alt og at vi skal faktisk gjøre noe. Ja, du bytt sider. Det er mange ganger lenger enn de tror det. Og så for dere som virkelig har høyke øya og observerer mye rart, så har vi byttet støtten. Ja, på innsugs- og eksosmanifold. For vi må ta noen som var litt lenger. Vi må ta noen som var lenger. Vi bestilte jo bolta til her inn, så vi kan ikke forvente at vi fikk det. Nei, det var jo noe det også. Det var liksom bestilt til det her motoren med det her oppsettet og ja alt jo, men da kom det for korte stunds da nå er den litt lenger da tenker jeg vi kan begynne å da holder jeg igjen med et brytejern mot ene styretappen til girboksen og så imot et tann det skal normalt sett gå bra da vi skal nærmere prøve det ja. Det var ikke noe problem i det. Vi tror jo vi er på med en skipsmotor. Liksom. Det gjør vi da altså ikke. Nei. Nå har vi ikke noe mekk her med. Nei, men vi får til det. Jeg håper det. Hvis ikke så er det synd i oss. Det er 6 stykk, tenker jeg. ja, jeg tenker jo det. Nå holder jeg på med en fjerding, så mangler det 2. Ja. Ja, og tenker jo det. Men det er fort gjort å tolle seg bort. Det er veldig fort gjort å tolle seg bort. Jeg synes det faen ikke trømt, det bryter gjerne. Det er olje igjen det. Her er det enkelte som styrer bare det olje og lagge noen braketter og hva de ikke gjør for noe. Nå er mine inn da. Mange på dem. Og da er klart. Bettere med å få det i leina. I hvert fall hvis den ikke har rom i... Han satt den i kontakt, så det er sikkert veldig bra, da. Ja, jeg tror det. Vi er jo litt sånn nazi, så vi går jo da over alt sammen 2 ganger. Jeg må jo ha spekk hos det blir sånn på kamera, men... Det blir mye rygging. Men, da har vi strammet det her seksene her. Og bekka deg. Og bekka deg. Da er neste å få hit klørtsplata og sette inn trøkkplata. Ja. Så da skal vi rigge opp til det, og så blir det neste. Da er vi tilbake her igjen da. Da skal vi ha på meg. Ja. Det må starte med da, for nå har vi jo en ny klørtsplate, eller trøkkplate da. Mm-hmm. Så den ringen her, den er det en sånn coating på. Så den er veldig lurt å vaske til før i. Det er ikke lurt, du må vaske den før i. Det er jo som en bremsskiv dere her da, vet du. Så når den er ren altså, og tør, da, så slipper man at lammene blir full av sånn frakteolje og skitt og lort. Det er litt tøft, noe skjer. Ja, det er lurt dere både på bremsskiva og sånne plasser som det her. Vi har vasket svinghjulet med bremsleanstra før. Yep. Så at den plata som er mot lammene er ren og... Det har jo vært sånn nevlig bedre her da, vet du. Ja, det er stemt. Vi kan ha på litt grann. Lurt å ha. Det er tørkt også. Det er bestandig nok, ja da. Det er bestandig nok også.
så det, når det er det oljerester, det sant, korsen vil jo da ser, så det blir noe. Ja, det gjør det. Så når, når det her er veldig greit å vaske rett før man skal smekke på vannet igjen etter flaska. Det gir litt arbeid som å vaske, så den gjør ikke å ta. Vi brukte den gamle, eller gamle. Den er såpass ny at stemplingene er i, det vises vel enda, det tror jeg. Ja. På friksjonsmaterialet. Her så er stemplinga inne på friksjonsmaterialet, så det er ikke akkurat noe fattig å bruke her. Nei. Og så er det god praksis da, å bruke en sånn sentreringsverktøy. Den er veldig enkel. Dere velger bare den ringen som passer best i styretappen inne der, eller pilotagret. Wow. Så, kamera ruller. Fører opp den inni, den er snøgg og fin, og så attåt, og så kon, sånn. Og da er jo den sentrert. Ja. Og da kommer den med den her utenpå, og så bare borte den på. Så da... Bare. Ja, det var bare en, hørte det. Ja, bare det er liksom... Så fann ut dere, da var det sånn det. Ja, det må bli det. Ser litt sånn ut. Vi ser det. Her er da tight. Det er det. Så det er sånn. Vet du hva vi skal gjøre? Hvor holder du nå? Nei, det er det. Så skal vi ta en skru på to plasser her. Her skal du ha loctite på det, så vi tar ut denne toen her etterpå. Ja. Nå bare så at jeg har noe å henge i. Der. Sånn. Da har vi det som noenlunde. Det som jeg har vært til at det skal vi se. Ja, det kommer fint dere. Ja. Vi gjør det. Jeg har presset den godt i natt. Justeringsverktøy, ja. Ja, det vil være litt sånn. Det er litt spill. Det er litt spill, det. Men det er lettere å sikte seg inn nå. Ja, det er det. Tappen her. Blå loctite. Det reklamerte vi fælt med. Og det bruker vi. Skal vi se. Så er det viktig med moment her, da? Ja, det er det. Det er faktisk det, og det var 25 fotpund, og det er da 34 newton, cirka. Bra du tok på min side, kan jeg ta det? Ja! Ja, dere fikk vi til småakord som det gikk an. Kamera ruller, som sagt. Det er kanskje en... Ja. Så det er kanskje en dårlig unnskyldning det, å skulle kunne bruke det hele tiden. Men nå er det en gang sånn at... Det er greit at vi har unnskyldning nå. Jeg føler at vi må ha unnskyldning der et sted. Jeg synes det så litt rart ut i sted her, men vi... Det er temmelig unnskyldt, da. Vi er unnskyldt, det er vi. Det er det garantert mange av dere som setter og ser på som synes da. Og det driter vi. Så, sånn er det det. Ja, sånn er det det, vet du. Ja, det er ja. Det. Det blir noe sånt. Artig er det uansett. Det blir noe sånt. Artig at noen gidder å slå på. Det er dere som setter og kikker på. Ja. Det er vi veldig glad for da. Vi er veldig, veldig glad for det. Også det her historien her, er det ikke noe lang heller? Nei. Eller Volvo-greia. Det har liksom gått så lett og fint og... De som venter på noe godt fra oss, de venter for jævlig, så jeg... Nei, bare... Nesten. Ja. Jeg tror vi kan strekke oss til å se det nesten, altså. Det føltes i hvert fall. Det var ganske viktig, egentlig. Jeg lurer på om jeg henter meg andre skrall mens vi skal sette matte opp. Nei, det er vanskelig. Ja, det går da greit. Det er ikke overtenkt det her. Jeg skal jo være så forsiktig med andre mannens verktøy her nå. Få noe vannskapet på plass! Ja! Hvis du strar... Ja. Det går det sikkert. Det går ned. Jeg går i kne fremme her, ja. Nå... Hei! Sette opp litt rann her. Og så går jeg til neste. Rett over da, tvers over. Og sette opp litt rann her. Bare passe da, ikke med tanke, så er det godt. Var ikke godt? Ja, så er det.
Gå inn på styrtappene hvor den er. Ja, da. Ja. Bare sånn å skru etter det igjen med fingeren. Ja, det gjør det. Nei, men prøver jo da å sette opp litt etter litt, ja. Før vi gjør det mer nå, skulle du bare sjekke at det ser litt ut av det, gjør det? Ja. Da begynner jeg å sette opp litt på. Ja, men litt. Greit å juste noe, men ja, det er muligheten. Ja, det er veldig greit. Her er jo, når vi strammer, så flytter det på seg. Ja. For at denne fjæra her, den gjør at det blir en liten torsjon, det blir en liten vridning i det her. Og det er derfor at det er veldig lurt å ha et sånt sentreringsverktøy. Jeg gjør jobben med å få en girboks som hjelper. Ja, liksom den inngående akslingen på giret som kommer der, og da er det jo greit at det er sånn tålelig. Skal vi se her da. Vi begynner jo å ta litt mer form dere her nå da, så ikke så lenge til at gearboxen skal på. Og så er det her stilt til kamera nå, mens jeg gjør den her. Jeg blir ikke sikkert at du har en invitatorn nå. Det er tøft å være i garasjen nå også. Ja, det er tøft er det, ja. Vi får se her nå da, om vi har hvor mye vi er på Bertrand nå. Jeg vil jo si at den er mett på, men samtidig så... Han gjør det? Ja. Det gjorde kjempebra. Ja, ikke så dumt. Det var litt derfor vi holdt verktøyet der. Ja. Så hvis dere kanskje har fått å sette til vinkelen her, så fjæringen står jo sånn nå, for dette her er ikke innatt ennå. Så det må dere ikke tenke på når dere strømmer, og de vil flest videre, for du klemmer jo stein på dem. Det er jo når du trykker inn at du kan lyse ut det, så nå begynner jo stående i inngrep, ikke sant, så... Ja, ja, ja. Det er derfor det er så greit å sentre her nå, for klutsjen er virkelig stående. Og ja, blir ikke det, så... Ja, i hvert fall nå med denne her plata her. Ja. Så er det... Går jeg bare rundt sånn, så bare sjekker jeg at det er alt opp med alle ihop. Ja, flytter da. Sånn, for det er jo litt refleks i det her blekket. Der er det jo en, vet du. Ja, godt. Nå skal jeg opp ifra denne siden her. Den var god. Den var god, ja. Åh, der. Nå skal jeg sitte med samme ferie jeg går opp da. Så bra ut det. Det høres meget plutselig. Åh, gud. Ja, god. Nå skal vi se. Hva tar jeg denne her? Så, den som er rett over deg. I dag fikk vi nå da første snøfallet da. Ja. Så det vi kan ikke si at vi vant sesongen helt. Nei, kanskje ikke halvt heller. Nei, men vi håper at noe av denne snøen kan forsvinne igjen da. Ja, altså, vi har ikke noe imot det. Nei, vi tar gjerne noen måneder til uten snø, så det går fint det. Så nå har vi tatt en runde, og da tar vi en runde til, for sånn er det bare. Ja, sånn er vi. Sånn er vi. Det er så fort gjort å få til noe. Nei, den kom litt i range. For det er som jeg, at ting gir jo litt etter, for det er jo... Det er jo en blekkdetalje, skulle jeg ta og si. Kom litt inn, ja. Takk. Det er så fort gjort å sykle seg bort. Nå det. Ja.
Sånn. Da de oppsatt. Da det bare å dra ut her i. Ja. Da vi ferdig med det. Så da har vi fått på svinghjul, clutch og trøkkplatt. Så da det klart å motta en gearbox. Det bra. Det bra. Det som jeg stusser over, de har ikke kunnet kjøre noe mye med det her bilen etter de bytta kløsj. Nei. Men det tror jeg veldig mange år siden at det ble bytta. Altså, det såpass nylig at det ikke var fra Vesttyskland, det ikke noe med det. Jo. Men han som han før i meg, han har holdt den i en del år, altså, men han har jo ikke kjørt noe med. Nei. Som han sa, for han holdt på å skru av på bilen. Men han måtte ha vært kjørt. Utrolig lite med. Fint lite. Men jeg har jo gått bare 142.000 bil nå. Ja, passer bra til bil, det. Ja, du har faktisk filmet. Jeg har faktisk filmet det, så det har jeg på skyen min. Ja. Akkurat i det jeg passer 142.000. da våger jeg selvfølgelig i det zigzags en gang, de vet. Da er de innkjørt, ja. Da er de utkjørt. Da må du trenger dere her. Det er da ikke helt vanlig, da. Men, nei, det er heldigvis ikke det. Nei, det var bare det var min, da, vet du, så. Ja, nei, men det henger seg at noen ikke har gjort jobben sin og sånn tidligere eier. Ja, nei, også det kan være at de har kjørt for lenge med dårlig olje en gang for 30 år siden, ikke sant? Det kan være hva som helst. Da skal vi rigge om litt her, og så skal vi hive på gearboxen, så vi får gjort klart det. Og så skal vi være med på innsetting til motoren.